Ja, da står jeg inne på fergeleiet på Hesseberg, Magerholm. Og er litt nysgjerrig på en sykkelkursti som går her inne, som jeg egentlig aldri har hørt om. Her ser vi fylkesveien som fortsetter innover mot Hesseberg og Glomset. Tilbake til fergeleiet. Så nå skal jeg ruste opp og se her om dette er noe som er laget til for sykling eller hva det er. Jeg var ikke så heldig med været i dag. Egentlig skodde og regn, men sånn er det. Mykje trafikk også. Jeg vet at jeg får ikke gjort noe der. Jeg har en taske 5-10 minutter. Egentlig veldig imponerende traktorsti. Kjærevei, ikke hva jeg skal kalle det for det. Så går det her da. I ganske tjukk, kratt skog. Så jeg ser foreløpig ikke Storfjorden. Men egentlig, ja, sånn småspennende rute. Ser vi jo fjellparti, steinknauser. Jeg henger ut. Så spørs det hvor langt opp dette går. Men dette er bra sykkel. Dette er bra sykkelgrunn. Ingen som helst tvil om. Ja, det er 1. september 2021. Og Rogna, den er rød og fin, og henger på greinene. Det var rett oppover dette der. Så jeg kikket litt på ferga som kommer nå, skliene der. Og pusten den er nå med. Det var bratt. Vi fortsetter rett oppover. Så dette var en ny erfaring for meg. Spennende å se hvor langt oppover det går. Om det er sånn at det kan flate ut noe der oppe, eller om det er bare slik at det skråer oppover. Da er det jo en ting det handler om, og det er å trille sykkel oppover da, og så i full fart under bakken ned igjen, og prøve ut både bremse og dekk og grep og alt. Men jeg har altså ikke kommet til toppen enda. Ja, da har jeg krysset bekkefaret, og bortover her går det åpenbart en sti eller en rås som egentlig tar det i vestlig retning. Mens her fortsetter en sti oppover. Jeg tenker kan gå den et stykke. Nå er det litt tettere skog, barskog, som gjør at det han i hvert fall ikke er ferdig å rote her oppe når det er mørkt. Da. Men klokka er nå ikke helt 6 enda, så jeg tenker at en times tid må jeg nå kunne surre litt rundt her. Men spørsmålet er om jeg skal faktisk prøve meg på den stien der på veien tilbake, for å se hva det er for noe som går bort der. Ja, det ser ut som denne steinkrøterstien fortsetter altså. Men jeg er litt usikker på hvor, så jeg tror jeg snur tilbake nå. Hvis at det er mye skodde, og det blir sikkert fort mørkt. Så derfor så tenker jeg at det kan være greit å bevege seg tilbake, men åpenbart her er jeg en sykkelrute, terrengsykkel, fulldempet rute som må prøves ut på et eller annet tidspunkt. Så det jeg tenkte å gjøre nå, det er at jeg kan lage en sånn time warp hurtig film når jeg går tilbake. Da får vi se den delen her og løpe på sikkert, ja, 15 sekunder, tenker jeg. Det er det som er spørsmålstaks innstilling i dag, men skal jeg få se om jeg får det til.
Ja, da er jeg nede igjen med bilen. På fergeleie på Magerodd. Jeg har nok brukt i overkant av en time. Vi ikke så noen ruta her. Kliss blaut. Buksa var ikke det store. Men jeg er veldig usikker på om jeg traff den rette traséen. Jeg tror ikke det var der. Men dette var en veldig flott tur allikevel. Det er artig å kikke opp innen løypa. Men jeg tror dine sykkelløyper er oppe i den dalen som vi ser framme der. Så det betyr at vi har et nytt oppdrag en gang senere. Å se hva vi finner ut av. En artig tur, og høsten og høstfargene har begynt å sette sitt preg på Emnesfjellet 1. september 2021. Sånn er det.